Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Nora Twins. Jeg er Guro, det er mat på mandag, og det er på tide med video nummer 3 i Meal Prep-serien vi har nå i august. Denne gangen så skal det handle om lunsj, og vi skal bruke de engelske muffinsene som vi lagde i forrige video. Jeg har også lagd en omelett i airfryeren. Det har vi en video hvor vi har gjort, så den linker jeg i infoboksen under. Du kan også linke den hvor vi lager de engelske muffinsene. Enten når du lager engelske muffins, eller rundstykker, eller hva du velger å lage, så kan man selvfølgelig fryse de ned sånn som de er. Eller så kan man fylle dem, og så fryse dem. Jeg synes eggomelett fryser veldig bra, at den blir fin igjen når du tar den opp og skal spise den. Ta med seg igjen i matboksen når du skal på jobb, eller skolen, eller hvor noe enn måtte være. På stranda, eller på fjellet, hvem vet. Og så legge den i matpakka med en kantine i løpet av dagen. Du kan varme den opp hvis du vil det i mikroen, eller du kan spise den kald. Så da skal vi sette sammen disse sandwichene, og få de i fryseren. Da har jeg en engelsk muffin her. Jeg har sjekket sånn cirka størrelsen, og den passer med den kakestikker, hva heter det her? Kakeutstikker? Kakeform. Og så går jeg bare over til omeletten, setter kakeformen ned i omeletten, putter den inn i engelsk muffinsen. Nå har jeg laget en veldig tjukk omelett, du kan selvfølgelig lage en tynnere hvis du vil. I denne omeletten her så har jeg bacon og vårløk, masse godt krydder, så da er den klar. Så gjør vi det samme med resten. Det som blir igjen liksom av utkanten av omeletten spiser vi selvfølgelig, det bare blir ikke med i den her. Da er det bare å pakke dem inn og fryse dem ned, så er det klart. Omelett er jo kjempefint å lage opp enten i airfryeren eller i stekeovnen, eller på stekepanna, for jeg klarer aldri det. Da blir det eggerøret uansett hvor mye jeg prøver. Men du kan lage eggomelett og ha den stående i kjøleskapet. Den holder seg ganske lenge i kjøleskap. Eller du kan bare lage omeletten og fryse den selvfølgelig. Det her var det som ble igjen. Og det er jo veldig kjekt bare å munche på til lunsj uten å ha det inne i rundstykket. Vi er her for å lage lunsj nummer 2, og igjen så er det noe som du kan lage i alle mulige kombinasjoner og varianter, for det er salat. Jeg husker at det her var veldig, veldig populært på YouTube for noen år siden. Det er sikkert veldig populært på TikTok nå også, men salat på glass, som man gjorde i stand på forhånd og hadde i kjøleskapet, var en stor greie på YouTube, så vi har latt oss inspirere. Så vi skal vise dere noen salater man kan lage og ha stående i kjøleskapet, som man kan ta med seg da til lunsj på jobb, eller man kan spise det til lunsj hjemme. Vi har noen sånne bokser med lokk selvfølgelig. Akkurat nå så står det også en skje oppi her, for jeg skal blande dressingen, som vi har kjøpt på Europris. Man kan jo bruke gamle syltetøyglass, hva heter det, Norges glass heter det. Du kan bruke hva som helst. Det eneste som på en måte er positivt når du lager salaten i en sånn type boks, er jo at det lønner seg alltid å legge dressingen nederst. Den er jo da selvfølgelig fuktig, og da bør man legge det lagvis oppover etter hvert som det tåler å bli fuktig. Så salaten bør alltid ligge øverst, for den skal jo helst ikke bli da, helst ikke treffe dressingen før du skal spise den, for da kan den jo fort bli litt sånn vassen og sånn, og det er ikke noe godt. Og hvis man vil, så kan man jo lage dressingen i en liten beholder ved siden av. Vi har heller ikke sagt hva den første salaten vi skal lage er, og det er en roast beef salat. Jeg og Guro hadde en pakke med roast beef i fryseren fordi vi fikk av pappa og Elena når de dro på ferie, så vi bare, det passer jo perfekt, og roast beef salat er veldig godt. Jeg og Guro lagde det på kanalen før, men vi skal da lage dressingen i bånd. En blanding av olje og balsamico. Jeg bare dekker akkurat bånden med olje. Så har jeg oppi litt grann pepper. Jeg kverner oppi litt hot everyday mix. Litt salt. Dressingen er jo litt sånn at man må smake til hva man selv liker da. Man kan også bruke ferdig dressing for alder. Skal du ha litt sitronsaft oppi også? Ja da. Ok, den her var veldig god. Det jeg legger først i boksen min er tomater. Så fuktig er kanskje feil ord å bruke, men det er vått. Flytende. Løken også kan vi vel egentlig ta da nederst. Vi hadde noen ganske store skjæretomater, så jeg bare skjærer det med skiver, jeg. Plus at tomater som ligger i balsamico er jo veldig, veldig godt. Gulrota. Den tar jeg over løken okay. Og kjøttet, egentlig. Ja, da kan jeg skjære kjøttet så lenge, da. Ja, så skjærer jeg løk til begge to. Hvor mange skiver med roast beef vil du ha? Ja, 6, kanskje. Hvordan vil du ha dem skjært opp, da? Strimler, tror jeg. Man kan jo også lage da flere og ha stående i kjøleskapet til andre dager også. Og så sa jeg kjøttet, sa jeg ikke det? Jo. Vet du hva, jeg lurer på meg deler den på to år.
annen ting som hadde sikkert vært godt oppi her er litt sånn gresskarkjerner og sånn pinjekjerner eller. Så har vi på gulrot. Vi har bare revet en medium gulrot som vi da tar halvparten hver. Kjøttet oppi for min del. Og så må jeg ha oppi gulrota mi. Salaten vi har kjøpt er baby leaf mix, for det synes Guru er godt. Det er veldig godt. Så her igjen er det jo egentlig bare å dele broderlig, eller søsterlig. Jeg tar sånn, og så kan Guru ta resten. Når salaten er ferdig og du har tatt opp i det du vil ha, så setter du på lokket, og så er det bare å sette den da i kjøleskapet. Når du skal spise den, så bare rister du litt inn sånn at du blander. Så da har vi første salaten ferdig, da viser vi dere neste salat. Til salat nummer to så har jeg latt meg inspirere av denne dressingen som jeg kjøpte. Hvor kjøpte jeg den? Pan? Gigabox? Det står helt stille for meg hvor jeg kjøpte den. Goma dressing, roasted sesame. Vet du hva? Nei, du kjøpte den på normal. Jeg kjøpte den på normal, det var det det var. Men dette er dressingen vår. Kjempesimpelt. Ferdig. Så da tar vi den i bunnen. Hvor mye er det man tar? To spiseskjer dressing tar jeg. Så tar vi en neve med agurk. Det er litt sånn salatbar, det her. Rødløk, som jeg har skjært i ganske små biter. Jeg har egentlig skjært alt i ganske små biter. Så tomat. Så har jeg finrivd en gullerot, så vi skal ha en halv gullerot hver. Så har vi en boks med tunfisk. Dette er King Oscar tunfisk med hot thai chili. Vi hadde aldri smakt. Nei, ikke heller. Den her fant vi på butikken i går, og vi bare sånn, det hørtes jo godt ut. Det lukter i hvert fall veldig godt. Der kom det en hel chili, gitt. Planen var at jeg skulle bruke kinakål, men det fant jeg ikke i butikken, så vi har gått for hjertesalat i stedet. Det er jo veldig godt det også. Pia er ikke så glad i sesamfrø, men jeg skal ha en stor klype med sesamfrø oppi også. Setter vi på lokket. Da er de klare. Da kan man sette dem inn i kjøleskapet hvis ikke man skal spise dem med en gang. Som sagt, vi skal spise dem med en gang, så vi shake it up. Så er det egentlig bare å kose seg med litt lunsj. Siste salaten vi skal lage er med spekepølse. Dette kan man ta hva man vil. Vi har tatt sånn sognemor eller hva det er for noe. Veldig godt. Til det så skal vi også ha fetaost. Dette er fetaost i olje. Eller er det fetaost? Det er i hvert fall sånn appetinaost, sånn salatost. Det er det vel kanskje. Hvorfor vi valgte den er jo fordi at den er i olje. Så da bruker vi den som dressing. Kan vi da legge osten nederst. Så passer jeg på at jeg får med et par spiseskjer av olja også. Den er jo veldig godt krydret og sånn. Så skal vi ha spekepølsa. Dette velger man selvfølgelig hva man vil het selv. Litt paprika. Nå sånne snackspaprika. Så det er litt i forskjellige farger. Agurk. Og til slutt salat. Vi bruker hjertesalat her også, fordi at vi hadde noe igjen fra forrige gang. Og da er salatene ferdig. Vi setter på lokk. Og så inn i kjøleskapet. Og så er det en fin lunsj til dagen etter. Vi har kommet til siste lunsjforslaget, og det er wrap. Hva man har lyst til å putte inn i kan man jo virkelig velge selv, og man kan velge mellom alt mellom himmel og jord. Men man kan lage dem ferdig, legge dem i kjøleskapet, og så kan bare hvert familiemedlem ta med seg noen uansett hvor de skal hen. Vi skal ha to forskjellige typer i dag. Jeg skal lage en til meg, og så skal Guru lage en til seg selv. Det første jeg gjør er at jeg smører litt smørost på lumpa. Det gjør jeg for å slippe å ta noe dressing i, men hadde jeg hatt lyst på dressing i stedet, så hadde jeg droppet kremosten, for jeg føler at det trenger ikke begge. Så har jeg litt isbergsalat, som jeg ikke har skjært opp. Jeg har de i store biter, for jeg tenkte at jeg bare legger det. Så jeg dekker hele lumpa. Og så har jeg litt kylling her. Soltørket tomat, stekt og skivet kyllingfilet. Hvis man har litt kylling igjen fra middagen dagen før eller noe sånt, så kan man jo bruke det også. Eller man kan ta pålegg inn i stedet for. Man kan lage den uten kjøtt. Man kan gjøre hva man vil. Jeg har litt avokado fra i går, så jeg tar på det også. Agurk og paprika. Ble dette litt mye fyll? Vi får se. Tror svaret er ja, men det gjør ikke noe. Legger den med skjøten ned, så ruller den i hvert fall ikke opp. Pakk den inn, ha den i kjøleskapet, og så er den klar til å spises om du trenger den til lunsj, eller om du vil ha det til middag for den slags skyld. Vi skal lage wrappen til Guru. Da har vi en wrap. Guru kjøpte seg en Goma dressing på normal, som vi har prøvd tidligere i denne videoen her i salat. Og den var veldig god, men Guru tenkte at hun skulle ha det som base på wrappen sin. Smører vi det utover. Jeg lar det være litt plass rundt kanten, for jeg har bare på følelsen at når vi ruller sammen lumpa, så presser vi dressingen utover uansett. Så legger jeg på litt babyspinat. Her har vi en blanding av
knust hvitløk, aromasopp og løk, som vi bare stekte i stekepanna. Og på toppen så legger jeg et stekt egg. Og så velger jeg å ikke rulle den sammen, for det kan Guro gjøre når hun skal spise den. Dette hadde blitt klin og søl! Da har vi kommet med noen forslag til lunsjer man kan forberede på forhånd. Hvis dere har noen forslag som dere har lyst til å dele med oss, så skriv gjerne en kommentar. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!